og velkommen til Lindalandet. Nå skal vi bygge 30 halvrammer til halvkassene til biene våre. Så da har vi topp, bunn og kanter. Spiker. Og tråd. Så da er det bare å sette i gang. Det er ikke noe annet å gjøre. For det som er, for å sette sammen da en halvramme, så er det 2 ender. Og så er den breieste delen skal være øverst på ramma. Og så har vi en bånd og en topplist. Og den lengste listen skal ligge øverst. For det er jo den vi holder slik i når vi setter ned og tar opp av bikuben. Så da begynner vi med å sette på topplista. Og så lista i bånd. Og så slår vi en spiker ned i hvert hjørne. Så da er det jo greit å slå det så rett som mulig, så man slipper at spikeren går gjennom og ut på sidene. Så er det ikke alle som er så samarbeidsvillige, da. Prøver igjen. Og sikkert en liten kvist eller sånn inni her, kanskje. Jeg vet ikke. Så. Da var den. Da er det bare å fortsette. Kommer jo omsider fram til det vi kaller i det nedige jordet. Og det er bare for det er ikke så viktig å navngi jord for så vidt. Det er bare så vi skal skille det på hva vi har hvor i. Akkurat nå så har vi jo høy overalt. Nå hørte jeg noe som jaslet i gresset, det var derfor jeg ble stille. Fordi jeg liker ikke jasling. Jeg vet ikke hva det er som kommer krypende. Kanskje det er sånn jaktflått som de snakket om i fjor, eller for i fjor, eller når det var. Den må jo løpe da. Ifølge nyhetene så var jo den løp etter deg, den. Det er litt galt også. Hvis et menneske på 1 meter og 87,5 centimeter ifølge Forsvaret skal løpe av gårde fordi det kommer en jaktflått på 0,5 centimeter eller så, jeg tenker at jeg kan jo bare tøyjokke på den, kanskje. Det vet ikke jeg. Men jeg skal jo være så ærlig å si at hadde den kommet, så hadde jeg nok løpt. Jeg er ganske feig. Og nå da, siden jeg bomma på en, så er det det å prøve å treffe uten at den faller i samme hølet. Hvis jeg tar den der da. Det gikk fint. Nei, denne ble jo feil vei.
6, 8, 10, 12. Vi hadde jo egentlig tenkt å kjøpe ferdig rammer. Men så viser det seg at det er utsolgt på både Honningsentralen og vår lokale bieutstyrforhandler. Så da... Men så hadde noen vi kunne bygge selv, og vi trenger utstyr, for bikubene våre vokser rimelig fort. Da var det et tips da på sånn tråd. Ja. Det var å tre i først en ramme, og så ta tråden ut igjen. Å ja, du måler lengden. Ja. Det var du. I år har vi også oppdaget at vi har en hagebussfamilie her inne. Og de pleier å beite der nede på enden av denne øya med skog her som står på jordet. Går de der nede, og så sitter de og koser seg om kvelden. Det er ikke bare det at de sitter og koser seg, men de gjør ting også som vi mennesker kan relatere oss til, som også er kos. Bare det at de gjør det faktisk som kaniner, de da. Og det er jo hyggelig. Det er nye beboere. Vi har ikke sett dem før, så de har kommet i år. Og det synes vi er litt artig her, hvordan dyrelivet... Vi lar jo mest mulig være i fred. Vi driver bare med det vi driver med, og så hogger ikke bare for å hogge, eller for å få mest mulig penger på kortest mulig tid. Vi tenker kanskje litt annerledes. Da var det å sette sammen den siste ramma, siden vi mangler sider til 2 rammer. Da får vi vente med de. Nå er ikke jeg sikker på hva slags treverk det her er, men jeg vet at ofte så blir birammer laget av furu. For det foretrekkes av mange, fordi det er lett og stabilt, og så er det rimelig. Så er det enkelt å spikre eller stifte sammen. Og furu det er også pustende og naturlig materiale som passer godt inn i miljøet i en bikube. Så, men om det her er furu, det vet jeg ikke. Så nå er jeg ferdig med den her. Da skal vi tre i snor. Da var det 28 rammer ferdig. Og så til snor. For å tre i det og feste, så trenger vi knipetang, stiftmaskin, og jeg har valgt stifter som er 6 millimeter. Jeg tenker at det er en passe størrelse. Og så må vi ha tråd. Nå vet ikke jeg hvor lang den tråden skal være. Hvis man kan jo tre i først, og så dra den ut igjen. Men hvis jeg tar sånn cirka på den måten her, så kan jeg jo bare klippe av det som er overflødig. Sånn. Så klipper vi der. Det jeg har tenkt å begynne med er å tre tråden i toppen her på bærelista i hullet og ned i hullet i båndlista. Der. Og så legger jeg den ståltråden ned langs lista. Så skal vi se da om jeg kan stifte den på. Sånn. Så bøyer jeg tråden over den stiften. Så tar jeg en stift til i enden her. Så klipper jeg bort det småflødig. Sånn. Da er det bare å tre.
Og håper at jeg har ikke klippet den for kort. Da var det tredd gjennom. Da kan vi stramme den litt. Jeg vil på en måte spille litt harpe. Samtidig som jeg prøver å stramme. Der. Da gjør jeg det på samme vis her. Jeg stifter først en stift, så bøyer jeg tråden tilbake igjen. Og så en stift til. Der. Da skal den sitte. Og så klipper vi av den. Voilà! Første halvrammen ferdig montert og klar til å smelte voks på. Ja, da var det bare resten igjen. Men dette er ikke noe hokus pokus, så hvis jeg får det til, så får alle dere andre det til også. Nå kommer jo jottelusa, eller jotteflua, eller hva du vil kalle det. Du kan kalle det hva du vil for meg. Jeg bryr meg ikke. Vi kaller det jotteflua, eller er det jottelus? Og nå forviter jeg meg selv. Og den er jo ikke noe farlig, men den er så irriterende. Den krabber rundt overalt. Du blir jo ikke kvitt den. Det er jo som flatlus av det. Og det har ikke jeg hatt, bare sånn, for ordens skyld. Ikke Linda heller, så vidt jeg vet. Da er det neste. Den var utenfor. Det var tomt. Wow. Veldig kjekt å ha. Jeg trengte ikke kniven. Ja, jeg prøver. Det var trett for deg.